Hva er din ynglings DDE-sang? Ville fugle. Skal jeg si hva min er? Mm. Det er den der Vi kjører 3-6 den strakaste veien. For keeperen glemte armen sin på do. Den må være nytt i går. Søk han opp. Du, Mista, du har en ufattelig flott bart, trønderbart. Kan jeg bare få tippe at du er Rosenborg-supporter? Ja, jeg er jo det. Hva er som er rødt og hvitt og kan slå Rosenborg på en dårlig dag? Ja, det er Brann, ja. Svaret er damelaget til Sandviken. Ja vel, ok. Du, jeg ser dere er tre stykker ute her med barnevogn og greier her i dag. Er det greit om jeg lærer dere en barnesang så dere kan synge til barna? Ja, vær så god. Han går sånn. Rune Skarsfjord har lagt mine 11 små troll og bundet de fast på banen. Ai, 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 skuff. Ai, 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 skuff. Ai, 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 skuff, skuff. Og priker han av måne. Jeg vil bare spørre dere, synes dere at 6 er bra? Ja, ja, det er bra. Ja, det skjønner jeg godt, for vi kunne skåret 10. Hallo! Erik. God dagen, snakker jeg med Erik Hoftun fra RBK Ballklubb. Ja, det gjør du. God dagen, du skal snakke med Stian fra P3 her, du. Du, vi holder på å lage en liten sak her om... Unnskyld? Du, sorry, jeg må bare... Kan du vente i 2 sekunder? Ja. Jeg må bare sitte der på holdet i 2 sekunder. Beklager. Byen er Bergen, og laget er Brann. Stedet er stadion, og senghallen mann. Heia, Brann, Brann, Brann. Sorry, da er vi tilbake igjen. Det vi egentlig lurte på da... Nei, hør da. Ja, det vi lurte på da var at siden det går... Ja, to sekunder. Du, jeg må bare... Sorry, Erik, jeg må bare... 2 sekunder, ok? Heia, Brann, heia, Brann. Noe sjukere enn Brann, heia, Brann. Helt fra... Igjen. Beklager, det er ikke meningen å la deg vente her. Har du artig nå? Du, kan du ta 3 ganger for meg? 3-6. Det holder. Det holder veldig mye.